Nå har det aldri vært matematikk, matematikk som er min sterke side, men en sånn røft anslag, så var det sånn cirka 90% her inne som var beruset en annen gang da. Før i kveld så... Da jeg spent på, kan alle som har fullført videregående opplæring rekke opp en annen? Morsomt, det var et litt lavere tal. Da er det de som har fullført videregående opplæring, og husker navnet på norsklæreren sin, rekke opp en annen. Ja. Jeg ser noen som har fullført videregående opplæring for ganske lenge siden, som fortsatt husker norsklæreren sin. Det gjør meg egentlig veldig, veldig, veldig bekymret. Ikke for de, men for meg, fordi at nå er jeg norsklærer i videregående opplæring. Det lå litt i kaka. Men de har vært så beruset før at... Ok, jeg var så beruset, men videregående opplæring, at jeg husker ikke navnet på norsklærer. Ikke sant. Klart verre om norsklærer har vært så beruset at han ikke husker navnet sitt. Noe som er mer vanlig. Noe som er mye mer vanlig. Det er sånn, jeg tror jeg har blitt medlem av anonyme alkoholikere. Det er uvisst hva jeg heter lenger. Og selv om det er lenge siden dere da har avsluttet videregående opplæring, så går jeg ut fra at den norsklæreren dere fortsatt husker navnet på, hadde en eller annen skoletime hvor han snakket om Rik. Eller Mo da. Ja, gjorde det, ikke sant? Og da vil jeg tro at Sigbjørn Oppstrøter var en navn som dukket opp. Og så vil jeg tro at diktet Jeg ser. Ja! Hei! Endelig skal jeg få fremføre en hit. Jeg ser av Sigbjørn Oppstrøter. Jeg ser på den hvite himmelen. Jeg ser på de gråblå skyer. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er klodenes hjem. En regndråpe. Jeg ser på de høye hus. Jeg ser på de tusen vinduer. Jeg ser på de fjerne kirketårn. Dette er altså jorden. Dette er altså menneskenes hjem. De gråblå skyer samler seg. Solen ble borte. Jeg ser på de velkledde herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser på de lutende hester, hvor de gråblå skyer blir tunge. Jeg ser. Jeg ser. Jeg har visst kommet på en feil klode. Her er så underlig. De stjernetomme gatene med lutende busser, skremte ansikter, bruktbilrust og kontroller, mørke skyer, truende regndråper, flytende renter, husene rager, svimle over opsjonene, selskapene snører seg sammen, kakene kommer på bordet. En drøss drar lasset med hjemløse håp i hodene, mens noen smilende herrer og damer med sans for børs befinner seg på absolutt rett klode. Kapitalets höger hyrorna, staten bostadsbidragen. Kan man fiffla en smula med den järnhårda lönedagen? Till och med betala mindre i lön när man gör för mat och för hyra. Staten skjuter så gärna till och lämnar sig på framtiden för tiden. Sida till sida, tillsammans hjälps de åt. Staten och kapitalet, de sitter i samma båt. Fast det är inte de som ror, ror så jag sätter lackar. Fiskans kittlar kittar inte heller deras feta nackar.
säger att skola arbetskraften. Fast alla ska sopa bra får man inte slarva med skaften. Stärkoter och testprogram är rätt system för att sålla. Armarna för vetet och för var och en att röta. Sida för sida tillsammans driver de fram. Staten och kapitalet välkomna som land. Och det är inte de som rosar och svärtar lackar. Och fiskar som kittar, kittar inte här. Deras fetar lackar. Maskinerna här drillar man eliten. Produktionen har inte plats för den som blivit sliten. För att ingen ska tro att det är någon fel i den tunga kåren. Fraktar han som ett sjukdomsfall och behandlas av de här jäkla arbetsvåren. Sida vid sida tillsammans flyger de fram. Staten och kapitalet. Kika, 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 deras feta nackar. Sida vid sida, tillsammans flyger de fram. Staten och kapitalet och varje från som land. Det är inte de som rosar svete och nackar. Kika, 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 deras feta nackar. Thank you.